Yo, I'm trapped, though. I can't get out of this place. Even though I wanna, like, in jail, I'm locked up. Damn, dog, I got to warn your shit is real crazy. So why y'all try to break me for 100 days and 100 nights? Please don't aggravate me, cause I'm going to retaliate. For that, y'all gon' hate me. Debate me, say I'm getting raped by the TV. I can't take this shit without risking public embarrassment. And right now, I'm pissed off at all the mother characters. I mean, these two cats hitting it off is making me sick. And arguing with this chick, I think I'm losing it. You think it's hard living your life for a gold day? Coming home to husband or wife at the end of the night, you fucking it so good. Hey yo, if I do that shit, it's getting misunderstood. Why I criticize my ways, I say that it's so good. I'm doing something that you only wish you thought you could. It's the big brother, watch out the big brother. Always on your back, watching you and all the others. The big brother, watch out the big brother. We know what you're doing all the time, just like your mother. It's the big brother, watch out the big brother. Always on your back, watching you and all the others. The big brother, watch out the big brother. We know what you're doing all the time, just like your mother. It's the big brother, watch out the big brother. Always on your back, watching you and all the others. The big brother, watch out the big brother. We know what you're doing all the time, just like your mother. Eventually, my rhymes extensively builds up and climaxes. Way I defensively provoke me in a certain way. I mean, mentally, I'm superior to y'all. Damn, I was meant to be, because I'm past just happening, rapping where y'all was plapping. And I took affirmative action and got back again with this big brother shit. Now, ask your mother, kid, even she knows at this time who organic is. But if this is a competition, I'ma win it. I'm stronger than y'all, I crack y'all like biscuits. So stop the phony business and give me the 1 million. Why aren't you invincible? Yeah, fool, I really am. So start waving your handkerchiefs and throwing around in the air like that. If you forfeit, so I know who's a part of what. I bounce your heads up and down like stock market prices. Let them bitches tell you that organic is the nicest. It's the big brother, watch out the big brother. Always on your back, watching you and all the others. The big brother, watch out the big brother. We
one or the other. It's the big brother. Watch out, the big brother. We know what you're doing all the time, just like your mother. Jaså gutter, hva er det dere holder på med? Nei, se da. Snø på den årsiden. Ok, er du klar? Følg med. Følg med. Hæ? Gamle. Skal vi kaste snøball på rusttaget? Ok, da gir jeg. Er du klar? Ja. Dette er klar. Følg med. Er du klar? Hallo? Kan du komme ut? Ok, vel, får jeg en klem? Nei, jeg får en da. Ja. Jeg lærer deg hvordan du gjør det hvis du faktisk sier. Du skyter meg! Hallo! Jeg leger meg i to med din hår! Ja, tenk en gang når du kommer til en du kjenner, eller har blitt kjent. Assalamualaikum! Hva er det betyr? Hva er det betyr? Du må ringe 9163, så du sier du kommer til svareren min. Jeg stopper den magitane på rykken, så la den telefonen min på Urutun. Hva er det din her? Ja, hvorfor er det ikke mot vold da? Ja, litt vold i barndommen i hvert fall. I oppdragelsen er litt bra. Tony Blair, tenk ikke ordet siden. Du må gjøre meg til kule, kjenn her sånn. Einar! Er det deg og brødrene dine? Nei, men... Bein med han! Kom igjen! Nei, hold da! Nei, det er for tung. Einar! Hvordan går det her? Du er god. Ikke bra. Ja, jeg tror jeg tenkte på at du kan være på vei til byen nå. Vet du hva vi gjør for noe, eller? Dette er sånn kommunebil, vet du sånn bil man bruker for å flytte bil? Du vet sånn der sånn bil man bruker for å flytte biler når det er nye biler, sånn, vet du? Vi kjører opp på lasteplanen til sånn bil, bortsett fra denne fra kommunen. Skal du mot Sandvika? Nå står vi bak på den. Så spør klær om man skal kjøre til Sandvika. Skal du mot Sandvika? Nå står vi på planen til en bære kommunebil. Yes, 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 ha da. Sandvika? Ja, kan vi det, eller? Kan vi det? Nei, kanskje. Hvor skal du nå? Jeg står og venter på noen maskin der nede. Ja, ok. Nei. Nei, vi prøvde en gang, en annen gang nå, skjønner du, vi kom ikke helt opp. Kom ikke helt opp, men nå klarer du det. Ja, klart. Ta dirken da, det går bra. Morgen. Hei, ta opp nå. Men hva synes du om sex før ekteskap? Vil du? Hvorfor ikke det? Du har ikke en rebell, Einar. GK, hva til GK for? Du kan bare komme og ut og hjelpe folk og plutselig, ikke sant? Du lærte deg alt. I Bærum er det sånn. Jeg tror fitt av den som grodde igjen. We'll be right back.
Har dere ikke guttedrakter? Jo. Er dere det? Hvor da? Nei, men damene da, min er fra. Nei, damene da, det er fra. Nå er det. Hvor sånt da? Er det små og large og sånn her sånn? Det har sånne egne oppfinnelser. Du sa ikke så fort, jeg forstår ikke. Har dere funnet på egne størrelser, eller har dere størrelsen som vi også har, liksom små og sånn? Ok, prøv igjen det. Ikke den, vi må prøve den. Ja, har du egen A-gjeng og B-gjeng drakt? Vi skal ha Olsen-mann drakt, skjønner du? Nei, ikke det. Det er ikke det. Hvilke drakter er det her? Iran, Pakistan? Det er India. Ok, da... Åh, den var lyst da! Hvilken, ok, hvilken passer liksom til broren min? Han er ganske rik som meg, han er så mye lavere enn meg. Så hva skal han bruke til da? Han har faktisk en dame som er fra India. Jep. Er det Punjani? Punjabi. Sånn at jenter liker isefarge. Ok, jeg prøver den. Hvorfor skal du prøve? Jo, for jeg liker som broren min. Sånn. Jeg kan ha kortbukser nå da. Du har bukset inn og alt sånt, trus og sånt. Sånn. Ta sko jeg, så ikke jeg møkker de buksene, for da kommer det bare hele den dampen som tyr til blindvold på meg. Den passer jo ikke der. Jo. Det er alt for liten da. Jeg kan sagge da. Ja. Tenk deg på hodet da. Ja, har du den turbanen opp nå? Nei, vi har bare det som da. Ja, har du turba? Luer? Ja. Har du det? Få se på deg. Hører du den til? Det. Ok. Ta på da. Nei, det er broren min, han har... Skal han kle på seg, eller skal du kle på seg? Han skal kle på seg, så skal jeg kjøpe det i gave til han, han vet ikke om det. Vi skal gifte han bort. Har du noe lur i den? Turban? Sånn 6 meter lang. Men det er turban? Ja, så har du det da. Bare ikke gjør jeg. Ja, få se på den da. Du selger meg. Åh, jeg lager! Hvor mye koster turban da? 250. Kjent ikke den, liksom. Mordor, selger vi her, kan jeg noen fagel bra for å kjøres for andre? Skjønte du det? Okay. Det blir bra å selge her, og da blir jeg her. Ta på norsk, så jeg får med hva det sier. Nei, er den bedre her? Ok, må se på den. Da blir du sjefen. Jeg skal skjære i flua. Er det viktig høydest? Jeg er liksom sjæreffen på Iran nå. Alle er slekt på meg. Hvis jeg går sånn, kan vi ikke nå. Åh, distans musikk! Seder. Jeg får da veldig 70 kroner. 70 kroner? Har du på norsk også, så kan du dubbe om? Er den dubba? Nei, vi har ikke i norsk. Få en CD med skikkelig urdu, da, som er litt kult å høre på. Vent da, få se. Er det det? Sånn. Nei, sånn da. Nå bare ser jeg rett inn i det indiske miljøet. Få se, jeg må betale. Hvordan skal du betale, da? Det er penger. 600, og først skal jeg ta bilde, så kan du betale 600. Har du norsk? Det er norsk her. 600 kroner. Bare ikke sant sånn. Enar, er du glad i... Kebab? Så er det kebab, ass. Får jeg rabatt på kebab, tror du det kommer sånn her? Nei. Ja, det er bra. Har du tastet den? Du sårer jo andre folk når man går ut sånn.
Jeg vil ikke. Det gjør du. Du kan risikere at du kan risikere at du blir at du blir utsatt for tortur og taus også. Ser du ikke det? Jeg har vært i Oslo og planlagt det. Kalle? Kan ikke du være så snill og la være å finne for tull i ett sett? Hva er mamma da? Hun er på badet. Det går ikke an, altså. Jo da. Nei, jeg synes det er jævla dårlig. Jeg synes det er dårlig gjort av deg at du holder på å plage mamma og meg sånn hele tiden. Hva er det å si? Det er en drakt, det er en kostyme. Du får kjøpt en leke. Jeg har ikke levd i gang. Hva sier du nå? Det er så tullet og alt du driver med. Ikke alt. Ifølge avisen så det stod at det var enkelte kjenninger av politiet blant disse inntrengene. Og Nettavisen også skriver i dag at en av dem er den samme mann som kom seg inn i Big Brother-huset under finalen. Løp inn der og satt seg ned i sofaen sammen med Lars Joachim og Anita. Og mannen, alle snakker om det, heter Einar Kleiven og sitter akkurat nå i Kaliber Studio. Velkommen, Einar! Halla! Ja, du skal prøve å lage litt sånn stor entré til deg. Einar Kleiven! Woo! Ja, hyggelig at du kunne komme inn igjen. Ja, jeg synes det også. Ny oppmerksomhet om dagen. Ja, litt rann. Ja, han i Hawaii-skjorta. Ja, rett inn der satte du ned og sa hei. Mm. Og så har du vært på... du har vært i baren på TV3, hoi. Ja, jeg var en høna. Nå får jeg en telefon, men jeg kan ikke ta den nå igjen. Nei, du kan ikke ta den. Nei, jeg kan ikke det. Du er på radio nå. Ja. Men ja, det var den Chicken Run-høna, og den, det kostyme var det noen som savnet og så på TV, var ikke det sånn? Jo, det var Kino 1 som hadde savnet det, for jeg og en venn hadde vært og... Vi tok nødutgangen ut fra kinoen, Jan. Og så jeg en svær dings, jeg trodde det var en kosebamse, så fant jeg den kanskje jeg har på rommet. Og så dro jeg tilbake dagen etterpå for å hente den. Og så jeg at det var høl i huet, Jan, og der skal jeg huet mitt. Så fant jeg at det var en drakt. Aha. Og den fra barn til 7-10 år. Så jeg avisen på en dag etterpå at det sto savnet høne... Frekt hønstyr eller noe sånt. Så fant jeg, så bare var det sånn der greie på barn, sånn Halloween-greier. Så bare tok jeg på meg den, dro inn til byen i bil og kjørte inn dit. Hoppet jeg ut fra barn. Så står det masse svære fleskete boligvakter på døra, og passer på at jeg kommer inn. Tar jeg bare løpefart og hopper over gjerdet. Så tar vakten tak i meg og hiver meg tilbake. Så gjør jeg det en gang til, flakser over, så tar jeg dem og hiver meg ut igjen. Skikkelig chicken run du har. Ja. Og står jeg i køen en liten stund, så driver alle sammen og bare, det er morsomt å dra i hodet hans, ikke sant? Så fant jeg, det gidder jeg ikke, så bare gikk jeg bort til vakten, det her gidder jeg ikke, jeg slipper meg inn, ellers gidder jeg ikke, og så bare kom jeg inn. Og så... Da kom du jo på TV, ikke sant, med en stjålen hønsedrakt, det var ikke rart at folk kanskje fant ut hva som hadde skjedd. Men du vant jo karneval, da. Ja, jeg fikk champagne og medalje. Ja. Så medalje hadde jeg rundt huet, Jan, og noen bøffet han fra meg. Så hvis din notaten hører det her sånn, kom tilbake med den. Vi var på Jon Karev-festen også, og vi har vært overalt, men jeg kan ikke skryte på oss alt. Vi har vært VIP og AHA-konserter og masse sånne dumme ting, men det er ikke alt man kan skryte på seg. Jeg snakket meg på VIP-greien til AHA, satt jeg sammen med... Jeg kom opp, jeg er først VIP, og så er det VIP-VIP. Og der sitter landslag og Elin Tvedt, liksom alle de norske kjendisene og sånn, Jan. Jeg sneiket meg opp forbi vaktene der tre ganger, så du ble dritsup på meg. Og så satt jeg der sammen med Jostein Flo, og jeg kunne tatt deg på låret hvis jeg ville, men jeg fant jo det jeg står over. Yo! Yo!
Steve.
You understand me? So next time be careful because, you know, we can react in many different ways. You understand me? Mm-hmm. You have to watch it because you can be a crazy man. Yeah. No, I'm not. No, but you have to understand me. This is the show, living show. Public is paying for the tickets. We have to protect our public. So if something happened like that, then we just can take you down on the grass and then it's very not so sympathetic for you. Mm-hmm. You know what I mean? Because I saw you before and I said go away and I saw you are quite, how to say, quiet person. But be careful, huh? Yep. Okay. Bye bye. Skal du få møte karen, som brøt seg inn ikke bare en, men to ganger i Big Brother-huset. Nå har han brøt seg inn i P4s studio også. Hør ham rett etter denne. Da får dere ha en god appetitt. Ok, Nå har jeg fått besøk av en kar med definitivt blomstret skjorte i studio. Var det denne skjorta du hadde på deg? Jep. Ja. Ja, nei. Du har vasket den siden? Jep. Og jeg må bare først understreke, Einar Kleiven, at jeg ikke så dette her. Så jeg har vært borte 3 uker. Jeg har ikke fått med meg noe av de siste ukene av Big Brother. Jeg har så vidt fått med meg at Lars Joakim vant. Og at du har vært 2 ganger inne i Big Brother-huset, blant annet under finalen. Er den på nå? Ok, da går vi deg i film. Nå går vi vekk frem bak igjen. Ha det bra! Nå skal Kleiven teste ut sikkerheten på senterreaksjonen og løpe av stedet til de jobber her. Ok, da går vi. Gikk du ikke? Nummer 2. Ja, men ikke bare fått den her på den. Du er for høy. Jeg er for høy. Ja, vi tester ut... alarmsenteret. Ja, vi tester ut alarmsenteret. Det er forskjellige alarmsenteret. Når vi har fått bare forskjellige. Vi kan kuppe her dere da, for å kuppe opp dere. Har du noe av de typene her? Den? Hva er det? Now it's time to get on my spidey. Say, you don't need to go. Go get to work and keep your people.
Nei, sånn. Funker ikke. Jeg fikk den nede i sted, den ene her, den funket. Ikke. Hva kan jeg få en sånn maling, eller? De med maling sprekker de når jeg går ut, det vil du ta dem av. Nei, du kan få en sånn akkurat feste. Sprekker de hvis du tar dem av, eller hvis du går ut. Hvis jeg går for nærmere og creepy, det sprekker ikke. Har du en sånn, eller? Hva? Nei, vi sikker ned, så har vi hendt med maling. Filme. Alle har nå. Vi prøver det. Få se den der. Hva gjør du nå? Vi tester. Du... Hva er det som alt gjør? Alarmen? Ja. Ok, nå. Hvor er du nå? Det er dukka. Kappa. Jeg vet ikke det. Han måtte jo. We'll be right back.
her har vi et bevis på at Kleiven da er nesten 2,1 meter. Du har så å si 2 meter. Jeg kjøpte litt da. Det var fin, eller? Se noen har sett deg før, du. Hvor er det? Kjør du? Jeg må, det er litt lange, så jeg må hjem og strikke dem. Strikke dem? Hekle dem? Nå gjør jeg alt fra limon til sånn dårlig sånn... Sikkert nå? Stifte? Nei, stifte, ja. Det er greit. Nei, det vet jeg. De matcher litt med skjorta. Det gjør kanskje ikke det hele, men... Jo, de matcher fordi at det er en eller annen balanse. Det er noe med blomster. Ja. Se så. Jeg ser det kjempeste. Kjempeste Olsenmann. Olsenmann ruller. Ja, Olsen er ikke som han var. Hansen er undervurdert. Hansen-banden har følget med neste år. Ja. Neste år. Hvor ble dere av Kristoffersen-banden nå? De er gamle. Det er det. Olsenmann ruller. De har ikke bein igjen. Nei. Ja, ingen av de har bein igjen. Det har jeg aldri hatt heller, så vidt. Men Olsenmann har. Det er bra. Takker. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? På Lillehammer nå. Det er jo opp der mye penger du har, da. Mm. Ja, ok. Hvor mye er det her for en dame, da? Det er maks 400 kroner norske. For hva, da? For én. Hvis du tar to samtidig, så er det ca. 6 eller 7 kroner. To damer på litt? Ja, riktig. Har du testet det? Han er 31 selv. Jeg gjorde ikke det, for jeg kunne jo ikke forstå hva han sa for noe. Hva da? Nelsen hadde gjort det. Spør meg, hva da? Ja, selvfølgelig. Hva har du gjort? Det er bare sånn at det skjer en gang hver 10 år, og du holder på med det. 16 år med damer, da? Ja, de er helt knallstørkene, altså. Det var ikke snakk om det her. Hun ville ikke ligge om at du tok med øl og... Du så aldri damer... Tenkte jeg fikk land og sånn, da. Hvis du bodde i Nederland eller var der, du så aldri damer som var over 6 på skala, men det fineste, den var modell. Og i vinduet var der den fine damene var. Var det det? Her i Oslo er det motsatt. Her er den stygge damen som flipper gata, men der var det motsatt i Nederland. Det var helt motsatt der. Det er greit hvis du bruker kondom og sånn der borte. Det er det? Faen, det var helt kanon, tror jeg. Hvis jentene er 15-16 år og bruker kondom, så... Faen, det var modelljenter, fy faen. Ja, og der du får sykte mann. Og samvittigheten er ren som snø. Hva da? Ja, det er ren som snø. Det ligger rett som den hvite snø. Det er litt møkket. Hvor er vi nå? Nå må du bare ta en feirkos. Ja, hvor mye penger brukte du på damer i Amsterdam når du var der da? Hvor mange år har du greid å feimere? Det var bare 3 damene, og 1200 kroner. På en kveld? På 3 timer, da. 3 timer? Og så var det en dag, en annen dag, da var det ingen 1600 av ingenting. Men da du var med 2 tyske jenter hjemme, du brukte ikke noen penger. Det var gratis, det var gratis. Ja, gratis. Hvorfor det er gratis? Ikke så jeg skrupletting, da. Det var i Bremen, det var i Bremen, da. Ja, hva har du fikk for noe for 400 kroner i Amsterdam, da? Bare velg. Du står utvilsvind. Du kan bare gå forbi akkurat denne butikk. Der er gal. Samme som går på Dressmann. Ja. Da står du med vinduet. Du kan bare titte på buss. Synes du ikke hun var fin? Da går jeg til neste vindu. Så hvis du hun er interessant, så preker du. Stol, tenker du. Jeg tror jeg angrer litt, da. Så går du videre. Men da ser du 10 damer, da, så går du igjen. Enkelt og greit. Ikke noe pengepress eller noe. Ellers du er i Amsterdam, du skal gå opp og se folk og pule sånn, så går du på sånn sexfestival. Du betaler så mye penger, da kommer de seg gjør. Ikke noe sånn sexpress, du kommer og skal gi penger eller noe sånt. Helt topp. Det er helt topp. Men du skjønte det. Helt topp.
Men ikke gå der ikke er opplyste gate, for da gikk jeg fetteren min. Der kom den ene pistol rett opp I halsen på, når ruten hadde lyst av. Nei, sånn jeg ikke interessert. Ja. Da bare tok den enda hardere opp, sånn da. Ja, kjøp litt, sånn. Det var kjøp litt, da. Og så bare tok den og klappet den, da, men han var litt liten, så gikk jeg bra, da. Ja, fetteren er først. Vær litt forsiktig når du ikke går I opplyste gater. Ja. På 10 sekunder, og det nå. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, over! Vær sånn, vi tenker litt på fort med maskere. Nå telefonstemningen over. Det betyr at... Vi skal ha en vinner. Vi skal ha en vinner. Jeg vil snakke med huset. Kan jeg få kontakt med huset? Klarer dere å høre meg der inne I huset? Ja, ja. Der sitter dere, vet du. Nå har vi stengt telefonlinjene, vi. Ja, nå det for sent for noen å gjøre noe som helst mer. Nå skal vi bare fintelle disse stemmene, så skal dere få vite hvordan det går. Det greit? Ja. Og dere ser jo så for tutta ut. Det kommer en på besøk til oss. Ja, han skal sikkert gjøre et eller annet. Ja. Jeg vet ikke hva som skjedde, men det finner vi ut av. Håper du det. Ok, jeg skulle nå gjerne da fått snakke litt med dere, men der ble det faktisk litt kaos her. Vi har noen som går og henter det for sånn. Double up or quit, double strike or split, the ace of spades.